nådens vann som ved et ord en nådens kilde. I dåpen frir du oss fra syndens og dødens lov og forener oss med deg I den seier som du vant ved din død og din oppstandelse. I andre Felicia som døpes mot min og ved din hyggelige ånd. Amen. Og som foreldre og faddere, så kan vi herved bekrefte at vi vil at Anna Felicia skal døpes til fadere og stedet og bekrefte hans navn og oppdras I en kristne forsakelse og tro. Lille Anna Felicia, Gud bevare din utgang og din inngang fra nå og til evig tid. Jeg tegner deg med det heldige korsets til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus og tro på ham. Amen. Og etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling så døper jeg deg til Faderens og til sønnens og den hellige ånds navn. Amen. Den allmektige Gud har nå gitt deg av sin hellige ånd og gjort deg til sitt barn og tatt deg inn I sin troende menighet. Han styrker deg med sin råd og til det egne livet. Guds fred være med deg. Kjære, jeg håper å si kjære menighet, kjære familie og nære venner, får jeg presentere for dere en ny søster I Kristus. Og hennes fulle navn slik som det står, ja det står trykket på forsiden på grannet, Anna Felicia Bakkanen. Ta vel imot henne. Og jeg tenker det at vi kan gi vår nye søster I Kristus en hjertens velkomst og kjærlighet. Det en grunn til at det veldig fint at Isabel tenner ved lyset. Fordi for 8 år siden så var det Isabel som ble døpt her I Solhøyde kapell. Den 16. oktober I 2003. Jeg husker det veldig godt, så jeg ganske nær den tid. Og da var det sånn at jeg sto og holdt Isabel, og holdt det lyset, altså ikke akkurat det lyset, men en båtslys. Mens Timmy sang en sang, jeg vet ikke om dere husker det, men da var det sånn, mens jeg holdt lyset, så prøvde Isabel å ta lyset fra meg. Og da tenkte jeg, Isabel, at du var veldig ivrig, altså. Ja. Hold opp det lyset som skjer nemlig. Det nemlig slik at bare hold meg opp.
Hos evangelisten Johannes så proklamerer Jesus ofte med ordene ego eimi. Det vil si det på gresk, jeg Ego eimi luxia terra, jeg verdens lys. Og den som vandrer I lyset skal ikke gå og fore I mørket. Kjære alle Felicia, la dette lyset her være en symbolsk tegn på at det vår treenighet, Guds lys, som nå kommet inn I ditt liv og din sjel. La oss nå takke for dåpen og Herre Gud, himmelske far, du har lovet at du vil være vår Gud og vår barnstyr og vise det mistet mot seg etter slik. Vi takker deg for at du tar imot oss I den hellige dåp mens vi enda små barn. Og der gir oss syndenes forlatelse I og sannhet. Vi ber deg, hjelp oss å stride den gode strid, fullende løpet og bevare troen og før oss fram til det evige liv. Den sønn Jesus Kristus, vår Herre, som lærte oss å leve. Fader vår, du som I himmelen, la ditt navn holdes hellig. La ditt rike komme. La din vilje skje på jorden som I himmelen. Gi oss I dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss I